Hallo, og velkommen tilbake til Pils Garasje, serien hvor vi tar for oss mine biler, tar de med ut på veien, putter de gjennom fire forskjellige tester. Og som sagt i forrige del, gå og se del 1 hvis ikke du har gjort det enda. Da får du et innblikk i hva disse testene innebærer og sånne ting. Så uten noe videre om og men, la meg få presentere dagens bil, som er min duo av Beater Dukes. Jeg har gått for to forskjellige builds av Beater Dukesen her. Så vi har en Ratlock på venstre side, som heter Clint. Og så har vi en veldig custom lock på høyre side, som heter Lucy. Så sånn ser de ut. Vi skal ta begge med ut på veien i dag. Lucy skal få gjøre de to første testene, og Clint skal få gjøre de to siste. Så ja, jeg tenker vi bare tar en kikk på de her inne. Jeg kommer ikke til å åpne alle dørene og sånn i den delen her, for det er så mye jobb med det. Så vi tar bare en kikk, en liten sånn rundtur rundt her. Som du kan se, full stunt cage inni der. Ellers standard interiør. Det interiøret som kom med denne bilen er et slitt interiør. Jeg kan ikke i farten huske om jeg fikset det eller hva jeg gjorde. Det ser ut som jeg muligens har reparert det, men det kommer i hvert fall forhåndslitt om du vil. Så jeg synes den er utrolig tøff, jeg altså. Bare i den ratlocken der, med rust og hele denne pakken der. Så jeg har et par biler som ser sånn ut. Og jeg synes denne her var en av de kuleste av de. Dukes generelt er en av mine favorittbiler i dette spillet, så jeg kunne ikke motstå å eie en som ser sånn ut. Helt awesome. Den neste er Lucy. Og ja, Tony ringer meg som vanlig. Og her har vi helt klart gått for en veldig custom look med flamme livery. Til den eneste, jeg tror i hvert fall i farten at det er den eneste bilen jeg har med flamme livery på. For det finnes flere biler du kan gjøre dette med. Så jeg har gått for, som sagt, flammer. Rød trim rundt vinduene. Og så en, jeg tror det er Torino-rød pearlescent. Så du kan se det røde skinnet der på høyre side på bagasjerommet. Gjennom det svarte. Absolutt nydelig. Så det er Beater Dukesene. Vi tar dem med oss ut på veien. Først ut er Lucy, så vi ses der. Alright, da var det Lucy sin tur. Snakk om å se bra ut i garasjen. Altså her ser hun helt nydelig ut. Ja, det er pangstart. Og dette er en veldig overstyrende bil. Som du kan se. Og nå er jeg vant til Bladen som vi gjorde i forrige test. Så nå tar det meg noen sekunder å huske på at dette her er en veldig sidelengs bil. Så vi skal gjøre så godt vi kan her. Men ja. Ja, hun slipper lite grann taket ved å presse henne litt hardt her. I gjengjeld så har vi ikke det samme problemet som vi hadde med Blade. At vi har ikke noe problem å komme oss gjennom svinger og sånne ting. Der var det litt trafikk, ja. Jeg lurte på hvor trafikken hadde blitt av. Oi, oi, oi! Temperament. Få hun bremset ned her. Ikke lyst til å besøke den AI-en der. Men ja, begge disse Dukesene, dette burde jeg sagt i introduksjonen, men endog. Begge disse Dukesene som vi skal kjøre i dag er helt identisk performance-messig. Det er absolutt ingen forskjell. Det er samme bil. Det er bare to forskjellige versjoner av samme bil, kan du si. Så
Så det skal ikke være noe for... Om jeg hadde kjørt bitaduksen her, så hadde jeg ikke hatt noe mer eller mindre veigrep eller høyere fart eller noe sånt. Så, ja. Det er jo fire helt forskjellige tester dette her, så det kommer ikke til å bli et identisk utfall uansett hvordan du vrir og vender på det. Jeg følte bare at Lucy hørte mer hjemme her, og Clint hører mer hjemme i de røffere testene. Og han er jo litt røff, sånn sett. Annet enn det, så er denne ganske lik til den originale Dukes. Med unntak av at denne er hakket treggere i fartstester. Helt hvorfor vet jeg ikke. Det er sikkert en annen motor, og så er jo det en sånn beater-bil, en slags hobbybil om du vil. Så det kan være Rockstar har tenkt litt sånn, at det skal være litt mer eldre, slittere motor eller et eller annet sånt. Jeg vet ikke helt hva som er tanken bak det. Men handlingmessig så er den her, jeg vil si, helt identisk til den normale Dukes. Av gårde med Lucy over huset. Og videre til neste test. Da var det Lucy sin tid for humpene. Dette, jeg er litt spent nå på hva som kommer til å skje her. Så vi vet at Dukes er en veldig overstyrende bil, og veldig det som vi kaller tail happy. Så det blir veldig spennende å se hva som skjer her. Vi kommer vel til å på sett og vis se en reprise av Mambaen her, tror jeg. Men vi får se. Vi får prøve å holde den under så bra... Oi meg! Under så bra kontroll som mulig. Jeg ser der at jeg burde ha bremset i stedet for å bare løfte. Jeg bare løftet gassen der. Så jeg burde ha vært mer aktiv på bremsen i stedet for, ser jeg nå. Her er det temperamentet. Ja. Vi kom noe fra det uten å rulle, eller... Veldig klassisk Dukes handling på denne her, så klart. Veldig overstyrende. Nå kommer vi opp til bremsetesten og G-svingtesten. Jeg tror ikke denne bilen her kommer til å ha noe som helst problem med det. Ok. Ja. Neida. Hun går rundt i ringen når hun er her. Som alltid med Dukes. Jeg jukset litt med det checkpointet. Jeg var litt for ivrig med bremsen der. Beklager det. Men det er litt sånn minigame du må leke med gassen her. Altså, du kan ikke bare hugge inn gassen, for da går baken bare ut, og du er nødt til å på en måte pumpe gassen. For å på en måte skape litt grann grep bak. Oi. Veldig sidelengs. Kunne vært i en A-Team-episode, denne her. De av dere som har sett den originale A-Team-serien, der var jo alle bilene sidelengs, gjennom alle svinger. Fantastisk serie. Så der var løftetesten, og som forventet så gikk baken ut. Dette her kommer til å bli ekstremt interessant. Ja, nå master jeg alle moment her, men se om vi kan komme oss av gårde igjen. Men det er akkurat som det er... Oi. Det er akkurat som det er en svær slab av betong foran. Og ingenting bak. Men nå ser det jævlig bra ut når du gjør det. Så det var Lucy. Videre til Clint.
All right, da var det Clint sin tur til å ta seg en røff runde i kloaken. Denne bilen her, den ser ut som han allerede har seg en tur gjennom kloaken. Vi får se hvordan den første svingen går nå. Veldig sidelengs vil jeg anta. Ja, ja, vi fikk pekt nesen rett vei. Jeg var litt veldig aktiv på brems og håndbrems der. Se om vi kommer oss inn i røret her uten noe videre drama. Kommer vi snart til denne seksjonen, ja. Jeg kommer til å kalle dette vannmyra. For det er akkurat så myr dette her. Ikke at jeg sier at vannmyra var en myr. Kanskje det var det, men anyway. Oh, come on. Come on, traction. Nei, nå kan vi åpne opp litt. Splash! Og så ned i brønnen der. Skulle jeg til å si. Hvis dere har noen forslag til navn på disse... Her er perleporten. Men hvis dere har noen forslag til navn på noen av disse svingene her, eller noen av hoppene, så bare legg det ned i kommentarfeltet. Ok, så nå kan vi... Det her må vi være litt forsiktig, ja. Se oss fly! jeg liker Beetaduxen også. Jeg liker Duxen generelt, men Beetaduxen ga oss så mye mer muligheter til å customisere bilen sånn som du vil ha den. Den originale Duxen, den har ikke så veldig mye ting som du kan gjøre med den i custom shoppen. Det er en av de OG-muskelbilene som har vært i spillet forever, så... Vi får se om vi treffer den der... Åja, gnistene flyr. Ja, nei, jeg synes den har klart å se bra i. Sånn er, vi får se hvordan den klarer seg i rallyet. Ja, tid for siste test. En røff og rede test for en røff og rede bil, skal jeg si. Ingen pangstart som vanlig. Jeg skjønner ikke hva som er greien med denne banen her. Hvorfor jeg ikke får pangstart, men det er noe så. Jeg tror jeg har nevnt det i hver episode opp til nå. Vi trenger bare ikke å tenke mer på det, tror jeg. Nå vil vi se. Forholdsvis så er nå Clint ganske samlet her. Ikke så veldig mye drama, egentlig. Mye mindre enn jeg hadde trodd. Nå har jo jeg også kjørt denne banen en del ganger til nå, så det kan være jeg begynner å bli flinkere også til dette. For alt jeg vet. Han lite grann sidelengs er noe han her, men mindre enn man skulle tro for å være en duks. Oi. Kanskje vi får se noe opp på to hjul her etter hvert. Ja da, Dukes of Hazzard, vet du. Vi bare kjører over det som ligger der, og så hopper vi. Så det, jeg ser det mange i GTA Online som har gått... Oi, meg! Vel, det gir ikke noe. Det er vi... Vi er verbitt her i dag, så det... Clint, han bryr seg ikke om en sånn tull som det da. Nei, men det jeg skulle si angående GTA Online og Dukes of Hazzard, det er at det er mange som har gått for en General Lee variant av denne her. Altså oransje med flagg oppå. Og du har faktisk muligheten til å ta flagg oppå disse her. Jeg tror faktisk den vanlige Dukesen også har den optionen. Så du kan lage din egen General Lee hvis du ønsker det.
Jeg vil se hvordan... Hvordan han klarer seg oppover her. Forløpig så veldig samlet, vil jeg si. Opp på to hjul. Ja, ja, ja. Der hadde vi øyeblikket. To hjuls øyeblikk. Jeg synes jo det er litt grann rart at jeg har... Oi, ja, vi besøker busken her igjen. Jeg synes jo det er litt grann rart at jeg føler jeg har mer grep her enn jeg hadde i humptesten. Men jeg har jo også mindre fart her. Jeg bremser mye mer. Og er mer aktiv med styringen, så det kan jo også forklare det. Men jeg er veldig overrasket over dette her. At... sidelengs. At Duksen klarer seg såpass bra her. Som vi er vitne til. Selvfølgelig, vi rullet jo bilen da, men altså, det er småtteri. Vi henger oss ikke opp i sånt. Ok, nå åpner vi opp. Se hvordan dette går. Flatt ut! Jeg tror jeg begynner å bli flinkere til denne testen. Jeg tror det er den eneste forklaringen, egentlig. At jeg begynner å lære meg hvor hver sving er og sånne ting. Men jeg er ikke... Jeg føler nå ikke selv at jeg er kjempeforsiktig her nå. Jeg gir noe gjerne når jeg kan. Oi, oi, oi. Overkokte den, gitt. Ned til San Francisco. Ingen problem. Ut i store vannet. Ja, klarte seg veldig bra gjennom det der, vil jeg si. Overraskende. Alright, det var alt for Beater Dukes. Jeg synes de klarte seg bra. Et par overstyringsøyeblikk her og der fra Lucy. Og veldig overraskende rallytest fra Clint der på venstre siden. Jeg hadde trodd det skulle være mye mer dramatikk på den stagen med den bilen, men klarte seg veldig bra. Jeg tror kanskje... jeg begynner vel kanskje å bli flinkere til den stagen også etter hvert. Så vi kan vel gjerne se forbedringer i... fra hver bil nå fremover, kanskje. Potensielt i hvert fall. Men uansett, vel verdt kjøpet. Vi kan gå inn på butikken, og så se på hva han koster og sånt. Han er på Southern San Andreas Super Autos. La oss gå inn der. Så der er han. Imponte Beater Dukes. Koster 378.000. Og du får da en variant som ikke har noe livery eller noe sånt. Du kan velge hva finish du vil ha. Eller hva farge, skulle jeg til å si. Men du får med bulkede paneler og sånne ting. Så kan du velge å ha en bulket, eller du kan velge å... Vi går så inn i restaurerende og får helt fine paneler. Så det er opp til deg hva du ønsker å gjøre der. Og det er det som er så kult med Beater Dukes i forhold til den vanlige Dukes. Er at du har så mye mer valg til å lage sånne her crazy kreasjoner som dette her. Så absolutt verdt å anbefale for enhver muskelbil-fan. Så du får min godkjenning i hvert fall. Anyway, håper dere likte det dere så i denne episoden her, og så sees vi vel kanskje i neste episode. Og inntil da, så får dere ha det så bra.